snart i gang. Først så skal jeg bare informere om at nødutgangene der dere kom inn, bakerst i salen på begge sider og til venstre over scenen. Vennligst skru av mobiltelefonene deres. Dette Munch-revyen live. Nyt forestillingen! Snart i gang, starter med et pang. En super tight opplevelse med begge opp i sang. Faste sidekick Sid. Hei, hei. Dette kommer til å bli et helt sinnssykt show, men nok snakk. Vi skal nemlig ta imot våre første gjester. Våre første gjester er et søskenpar fra Toten, som er her for å promotere sitt nye humorshow. Ta vel imot Alex og Sandra! Ja. Dere sitter veldig tett. Det en stor sofa, for å si det sånn. Ja da. Ja. Uansett, velkommen til dere, Alex og Sandra. Takk. Alex og Sandra? Det blir jo litt sånn Sandra-Alex. Ja. Eller Alexandra da, for eksempel. Om det passer jo ikke like godt da. Nei. Men Alex og Sandra, hva var det som inspirerte dere til å drive med humor? Nei, bestefaren vår, han var jo barnestjerne. Du har kanskje hørt om ham. Titten Tei. Ja. Ja, for dere som ikke vet det, så var Titten Tei en veldig kjent marionettedukke på barne-TV. Ja, noen ganger så var han kanskje det. Men først og fremst så var han i vår fofoplompe bestefar. Ja. Men dere er jo aktuelle med ditt humorshow. Ja, Ylvis. Nemlig. Ylvis er vel, så vidt jeg vet, hvertfall en greie fra før, eller? Nei, ikke på Toten. Nei. Det jo for så vidt sant det, da. Så. Ja, da. Ja, Alex litt sånn morosamme til oss, da. Ja, da. Jeg skriver han leverer. Ja. Men vi jo så heldige at dere skal vise oss en av de sketsjene her i dag. Ja. Ja, så scenen deres. Ok. Heisan, hoppsan, løvetan. Er du også ute og lufter potiten i dag? Ja, da. Men de var jo grådig små. Ja, da. Men kanskje pølsa gjør opp på størrelsen? Nei da. Han sa nei da. Ja, nå trodde jo alle at han skulle si ja da, men så sa han nei da. Ja da. Og det her jo utrolig morosamt. Hvis noen hørte det, så holdt jeg på å daue til latter. Men da gjorde jeg det, for da hadde jeg ikke vært her. Nei, da hadde du jo vært død.
Ja, det skjønte vi, Sid. Men så utrolig gøy. Ja, det jo mange som synes at denne sketsjen veldig, veldig drøy. Ja. Showet vårt generelt sett, super drøyt. Men vi valgte å vise den allikevel. Nemlig. Nei, jeg synes ikke den var for drøy. Altså, det gikk helt fint det. Så, Alex, hva det du skal nå? Vise kuken. Nei, men, nei. Hvorfor det? Hvorfor det? Det er andrakt. Nei, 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 virkelig ikke. Det går helt fint. Ja. Det, nei, nei, det bare sett deg ned, du. Ja, nei, det ikke nødvendig, altså. Det går helt bra. Ja, ja da. Ja, men Alex og Sandra, senere lurer du kanskje på hvor du kan få sett dette humorshowet Ylvis, da? Ja, nei, det ferdig. Ja. Det ikke litt rart å promotere et show som ferdig, på en måte, eller? Ja, for da du ferdig. Ja da. Spiller inn lydboka. De kjempeflink, altså. Ah, hvem det? Hallo, Jokke. Hallo! Herregud, digga boken i Lassen, fy faen. Ja, han heter Lassen, ikke ja, Lassen. Ja, kult. Det bare å, ja. Ja, jeg har gått inn, jeg. Skal du ha noe å drikke? Nei, du, jeg klarer meg kjempefint. Da kjører vi første tagning av lydboken Lassen regner. Apropos, jeg synes det så jævlig mange fine bilder i den boken som ikke kom fram i teksten. Hva mener du? Ja, for eksempel på forsiden, da. Ja, det bilder av Lassen i regnet. Ja, det også bilder av Lassen som ikke får tent en jævla sigg, ikke sant? For det regner så jævlig. Og man ser jo at Sixpensen sitter jo ikke helt som den gang gjorde, og stemmen var kanskje ikke helt som den gang var, men faen, Lassen han gir ikke opp. Han kommer på jobb tidlig dagen etter, selv om han kommer rett fra Nars. Nars! Sixpens! Lassen bruker ikke Sixpens! Jo, jo, har jo laget egen merch. Men kanskje du kan lese litt fra boka, Jokke? Ok, ja. Ja. Da gjør vi det. Da kjører vi andre tagning av lydboken Lassen i regnet. Lassen i regnet. Lassen så på de andre barna som lekte ut i regnet. Og en av de andre barna visste hvorfor Lassen var så lei seg. Dama hadde nettopp dratt fram for en fetere bysje fra mysen. Og en av de andre barna som visste at Lassen, han hadde faktisk bare 10 000 kroner igjen på sparekontoen. Noe dama tok med seg da hun stakk. Hun sa, jeg stikker. Det over. Vi ferdige, Jokke. Nei, Lassen, Lassen. Du fyselig. Hallo! Lassen jo ikke fyselig. Han flink å pusse tennene to ganger om dagen og dusje hver morgen. Ja, det nettopp det som så rart, da. For det ikke en jævla kvinne der ute som har lyst å ta på Lassen for det om. Han har ikke kjent en kvinne sånn på et år, han. Og det hjelper ikke så jævlig mye at prisen på horer har økt de siste 10 årene i Oslo. Hallo! Han skal ikke ut og pulle tøser. Han skal besøke bestemor i regnet. Ja, men det jo litt mindre relaterbart bare. Ok, nå ble det veldig mye stor her. Kanskje du bare kan lese fra starten? Ok. Da kjører vi tredje tagning av lydboken Lassen i regnet. Lassen så på de andre barna som lekte ut i regnet. Og ingen av de andre barna som visste hvorfor Lassen aldri ble med ut og leke. Klomfot. Nå har Lassen slitt med hele livet. Hallo! Lassen har ikke klumpfot. Det bare at illustratøren tegnet med litt større føtter. Større føtter og et stort hjerte. Men han måtte tyte i flaska. For selv om Lassen var åpen for mange, var det ikke alle som var åpen for ham. Og etter en hendelse i gymstallen, da ingen ville spille fotball med ham, for han hadde så skjeve bein. Hvis han hadde kjent på utestenging. Først fra venner, så familie. Og etter hvert også seg selv. Hallo! Du misforstår Lassen totalt! Ja, alle misforstår Lassen totalt, for det ikke en jævla sjel der ute som vet hvordan det å miste foreldreretten. Han har ikke sett sønnen sin, han, på 10 år. Fram til i dag. Nei. Sønn? Pappa. Hallo! Det ikke sånn Lassen er. Har dere kanskje tenkt på at Lassen skapt homofil og ingen vet om det?
Kjempefint. Nydelige historier, altså. Men jeg jobber overtid, så hvis dere ikke har tenkt å spille inn lydbok, så er det... Håkon! Jeg skal ikke ha sånn musikk. Jeg tipper du også har noe kjempefint på hjertet. Kanskje søvnproblemer? Eller sinneproblemer? Nei, jeg har ikke det. Jeg skal hjem, hente barna i barnehagen, lage middag og... Håkon, det er ikke trist! Nei, det er en helt vanlig dag. Det er for folk flest. Jeg har ikke tid til det her. Seriøst, Håkon, du kødder. Han hadde spilt piano i revyband i 3 år. Men ingen satte noensinne pris på musikken hans. Helt til han lagde en helt jævlig banger-snutt, da. 1, 2! Hva skal det være? Jeg skal kaste mye. Jeg kjører en Big Mac bacon, en double cheese, en McBurger, 2 søtpotet fries, en McFlurry og så en Farris mel uten smak. ja, det blir 375 kroner, og så her nummeret ditt. Så må nok vente en stund, for det ganske mye å gjøre i dag. Greit. Unnskyld, sorry. Jeg har betalt. Jeg har kvittering her. Sorry. Jeg bare... Hei! Nå har jeg ventet 30 minutter på en jævla cheese! Hvor blir den av? Ja, det er bare litt ekstra mye å gjøre i dag. Hør her! Bente! Altså, jeg ser at den ligger klar der borte. Kan du ikke bare gi den til meg? Ja, det tar den tiden det tar, sant? Hvor lenge må jeg vente? Tenkte det var bare å hente. Men det virker som de glemte burgeren jeg har kjøpt fra Bente. Hvis jeg skal være ærlig, så er Mac'en måltid herlig. Gleder meg til den blir ferdig, men ventetid er uværlig. Skal jeg ta med eller ikke? Når køen strekker seg i milevis, fast food er bare bullshit. Jeg kunne laget maten hjemme, spart meg for tid og skam og penger. Skal jeg ta med eller ikke? Jeg er så ubesluttsom. Amen. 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 Gi meg en cheese, nå har jeg ventet her så lenge at jeg snart gjør det slutt. Jeg vil ha ekstra ost, men jeg vil faen ikke ha gurk. Få en burger med en deilig smak, for jeg har ikke spist noe i dag. Gi meg en cheese, jeg vil ikke ha meny, men jeg vil ha pomfri. En cola zero, og jeg må jo tenke på kalori. Men det kjappe seg å lage maten, å lord, bare gi meg en cheese. Jeg kan se at burgeren min ligger klar i varmeskapet. Kan du ikke bare snu deg rundt og gi meg den, så jeg får smake. Men den blir jo helt sikkert kald lenge før jeg kommer hjem. Og da må jeg komme tilbake for å stå i kø her igjen. Være blind og uten agurk og tomat. At jeg ber om vær litt rask og halvveis spiselig mat. Føles som det har gått timesvis, så please, bare gi meg en cheese. Her har du en cheese, nå må du gå på kjeft. Du står her og bråker som tak. Hvem i helvete har med piano på restaurant? Ta noen burger og pell deg hjem. Jeg vil aldri se deg igjen. Jorden
von Heiselberg var en utrolig snill og raus mann. Vi gir ett minutt stillhet til vår kjære Jon. Katrine? Nei. Katrine? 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 Hei, Sofie fra snittebedriften! Ok, vi midt I begravelsen. Ja. Tante, hvis du kan sette deg ned. Jeg ser det midt I begravelsen. Det var veldig dumt, men jeg har jo ikke nøkkel til selskapslokalet. Så jeg tenkte jeg bare setter det her, for jeg har veldig dårlig tid I dag. Ok, kanskje ikke kan ta det. Katrine! Det greit at jeg bare tar én snitte? Nei. Men jeg dødssulten. Tante, vi I begravelse. Ja, ja, da mener jeg bare vanlig sulten, da. Jeg tar en. Hun kan jo ikke ta snittet midt I begravelsen. Det utrolig respektløst. Ja. Når du ikke har betalt. Har du ikke betalt? Har du ikke betalt, Katrine? Det utrolig vanlig for vår familie å ikke betale. Vi betaler alltid for varene før vi får det. Jeg synes nesten var det ubehagelig på en måte. Ja, det så ubehagelig å måtte mase hele tiden. Har du en app som heter Vips? Ja. Ja, da kan vi bare ta opp den, så får vi det gjort på en måte. Det karbonade? Ja, og så det glutenfritt på toppen. Å, det fint. Jeg blir så gæren I magen av gluten. Ja, det blir det. Men de ser dødt gode ut. Ja. Vanlig gode. De ser, ja. For Jon. Stein dev. Nei, blir han steina? Å, ja, nei, vanlig død. Eller, egentlig så vet vi ikke. Nei, så vi betalte for sånn obduksjon. Ja. Snittet han rett opp. Nei, snitter. Å, det gøy. Det veldig morsomt. Nei, ikke snitter. Vi skar. Ja. Skar, ikke sant? Løvens konge. Kjemmer deg og jeg. Nei, takk. Ja. Nei. Men har du sett den nye? Jeg har. Vet du hva? Jeg liker ikke den Beyoncé som skuespiller. Jeg bare, nei, og ikke som artist. Det ikke det der singemedisk greit. Jeg forstår det ikke. Nei, ikke vet jeg. Vet du hva jeg pleier å si? Nei. Beyoncé. Må det ikke Beyoncé-kjendis? Å, herregud, morsom tante. Hvordan går det med Tanja? Jeg må hilse! Ja, ja. Sofie! Katrine, Tanja! Tanja, det Katrine! Nei, det var litt nesten. Nei, Tanja, Tanja! Ja, men for datteren min skal konfirmeres Nei, I våren. Nei, sier du det? Og hun sitter rett der borte! Okay. Ja, Susanne! Susanne, si hei! Si. Jeg henter henne! Gjør det! Nei, det ikke nødvendig. Det nødvendig, ja, kjempehyggelig! Hold den, kom! Hva var nummeret? Jeg sa det I sted, 9845. Og så hilse! Hei! Susanne, si hei! Si hei, Susanne! Susanne veldig genert. Ja, hun det. Ja, det ligger I familien. Ja, det gjør det, ja. Ja, alle genert, ja. Her har du kortet mitt, hvertfall. Det nummeret? Ja, det nummeret. Ja, men da har du det, så da kan vi se. Vi tester. Tester ja. Hallo! Hei, det snitte, Sofie? Ja, det meg. Det Tonje unnfra begravelsen. Ja, det det, ja. Ja, ja, vil du hilse på hvis hun kan konfirmere seg? Veldig. Ok. Si hei da, Susanne. Nei, hun så genert! Tante! Hva det som gjør I telefonen? Vi I begravelse. Jeg må gå, jeg midt I begravelse. Nei, sier du det? Kondolerer. Ja, tusen takk, det går bra. Herregud, det funket jo kjempebra. Ja, men du add meg på Facebook. Ja, apropos Facebook, kan ikke du gå inn der så rante snittebrusen min? Jo, rate! 5 stjerner! Woohoo! Nei. Ja, og så kan vi sette dere. Ja, vi går. Ja. Ja. Fikk du betalt? Ja. Du ferdig med snittet da? Åh, jeg vet jeg får veldig vondt I hodet at du stiller så mange spørsmål. Åh. Jeg sa jeg hadde dårlig tid, ikke sant? Så da må jeg nesten løpe. God begravelse og hils Jon. Nei, ikke hils Jon. Hun var veldig hyggelig. Tante! Ja. Ja. Herregud, dumme meg. Glemte jo kaka, ikke sant? Det marsipan? Ja. Åh, herregud, men du får et fucking snittstillhet her, eller? Altså, unnskyld meg! Du kan ikke banne I min kirke! Nei, det veldig uvanlig for vår familie å banne I kirke. Hva det som skjer her? Det sikkert min feil. Det jeg som kom med snittene bare. Snitter? Køen starter bak meg! Johanne, moren til Rebecca. Ja, vi jo hos logopeden på grunn av Rebeccas talefeil. Ja, da har dere kommet til et sted. Vi begynner med noen enkle setninger, sånn at jeg får litt sånn oversikt over problemene. Så Rebecca bare gjentar til meg nå. Aine kjøpte 4 sukkertøy på godteributikken. Aine kjøpte 4 sukkertøy på godteributikken. Å, herregud, ja. Ja. Jeg hører jo den S-en der. Hæ, S-en? Ja. Rebecca sier sol. Sol? Gi vi huskende geint. Du hører at det R som problemet? Ja, kanskje du inne på noe smart og lurt. Rebecca sier ei. Ei. Suvi, nei. Akkurat som jeg skulle sagt det selv, ikke noe problem.
Men det jo kanskje det som problemet, at hun sier sånn som du ville sagt det. Ja, for i et utjent øye, så skjønner jeg at det kanskje litt vanskelig øye. Men nå har jo jeg faktisk doktorgrad i lokomotiv. Mener du logopedi? Ja. Men kan du si R? Ja. Si R da. Ei. Nei, du sier ei. Jeg sier ikke ei, jeg sier ei. Ei, for Jebekka. Åh, Jebekka minner meg om sønnen min, Jonny. Jonny eller Ronny? Jonny. Han en ordentlig jakkeung, altså. Men herregud, jeg har ikke tenkt å stå her og høre om din rakker av en sønn. Han ikke en rakker av en sønn. Han bare digger å gå med jakke. Flis, ulla, ulla. Men du kan ikke si R. Ei, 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 ei. Ja, si rododendron. Ja, rododendron. Athensk Hellas en bærbusk uten like. Nei, rododendron. Du må rulle på R-ene. R. Jeg juller på henne som bærefitt i jakkeren. Jeg. Kjempebra! Ta. Nei, nei Rebekka, det ikke kjempebra. Nei. Nei, for logopeden kan ikke si R. Nei. Ja, så vi må finne en logoped som ikke har talefeil. Okay. Men da tenker jeg at jeg kanskje kan ta det en tur opp i jazzhølet mitt. Oi. Unnskyld meg, her kommer jeg som betalende kunde, og så ber du meg og datteren min om å ta oss en tur opp i jazzhølet ditt. Nei, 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 jeg sa ikke jazzhølet, jeg sa jazzhølet. Da en jazzklubb har startet her på kveldstid, spiller jazz hver lørdag. Nei, da jeg jo band allerede, spiller opp band! Bra band da, gode lokaler. Jeg leier ut hver tirsdag, det jammeverkset her. Woo, for hvem øvd å jamme oss sammen da? Nei, nei, det kommer jo en jammemaker, lager jammer til bilder. Å ja, blir de fine? Nei. Woo. Jeg ble tatt! Av hva? Skattebasillen! Wow, fjett! Skiviri vappa, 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 vappa! Skiviri vappa, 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 vappa! Skiviri vipp, skiviri vipp, skiviri vipp, skiviri vipp, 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 pow! Altså, det andre folk i kø her. Dere kan ikke bare stå der og jazze. Nei, ja, det var sånn. Ja. Ja. Skal det være kort eller kontant? Nei, det blir kort. Ja. Kjør på, det lang kø. Ja. Tapp, tapp! Nei, vi har ikke sånn tapp, så du må nesten stikke inn kortet. Ja. Ja, da må man kunne kode. Det helt riktig. Det må man. Ring, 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 ring. Nei, nei, det var jeg som kødder, på en måte. Ja. Ja. Mm. Skynd deg litt, da. Putt igjen inn. Hei, hei. Jeg heter Hans, og jeg broren til Greta. Og jeg da Hans Thunberg. Og jeg føler at Greta har liksom flyttet rampelyset litt sånn vekk fra meg. Og det jo kjempetrist, fordi vi pleide jo å være Hans og Greta. Thunberg. Og det jo
Ja, nå hører jeg at hun kommer her. Hei, Greta! Hei, Hans! Skal du åke med på seilskipet mitt, eller? Jeg vil gjerne være med deg til Stor-Amerika. Melkemann Trine, hva gjør du her nå, liksom? Jeg skal bare levere mjølk til bandet. Ingen av oss skal ha melk! Du har vært der hver bidre dag på etterkommet. Hver forestilling og øving! Vi skal ikke ha melk! Nei, men jeg jobber her på Spindelkoppen, og det er veldig viktig at jeg får levert mjølk. Ja, men du trenger ikke å levere melk i den viktigste delen av revyen, ikke sant? Det er den politiske, satiriske sketsjen vår, ikke sant? Altså, vi har fulgt med nyhetsbildet nå i et helt år, og vi er helt sikre på at vi er den eneste revyen her i Oslo som har en parodi på Greta Thunberg, og så ødelegger du! Ok, men da står jeg bare her til dekket er ferdig med den veldig viktige sketsjen. Altså, du kan ikke stå foran her, da står du rett til det publikum her. Sorry, beklager. Første rad og greier. Ok, jeg går nå. Supert! Vi tar det fra min. Yes, sir. Jeg vil gjerne være med deg til Stor-Amerika. Alfred, dette går ikke. Hva skal du nå? Hva skal du nå? Jeg skal levere mjølk til bandet. Men vi sa de ikke skulle ha melk! Nei, de skal ikke ha melk, for de har laktoseintoleranse hele gjengen, ja. Faktisk. Jeg kan gjerne ta en, ja. Hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Hva faen? Du hører ikke hele sketsjen nå. Og skjer om de andre drekk mjølk da? Promplom. Alle, spesielt Håkon. Han får diaré. Ja, masse også. Hei, Håkon. Å, jeg har alltid drømt om å spille i band. Kan jeg prøve kubjella di? Å. Mø! Trine, nå holder jeg. Kom ned, kom ned. Det er ingen okay, som synes det er gøy på matte. Tusen takk. Nei. Ha det, Håkon. Vi spiller sketsjen videre. Vi bare, ja, bare gjør det. Gjør det. Ja, ta det fra din replikk igjen. Vi tar det fra min replikk okay. igjen. Jeg vil gjerne være med deg til Stor-Amerika. Det er ikke sånn Greta er. Hæ? Bare fordi jeg har skulka skolen et år, så har du ikke blitt funksjonshemma for deg. Nei, men det er på en måte sånn alle spiller igjen, ikke sant? Så da blir det sånn. Ja, og så har du liksom kommet til å avbryte oss i vårt store politiske og satiriske nummer om miljø. Vi i Munch-revyen mener at man ikke skal spille Greta Thunberg på en fiffig måte. Vi mener også at man ikke skal avbryte klima og miljø som en dum melkemann. Ikke vær samfunnets melkemann, og ikke fuck med Greta. To moraler. Og ikke gi melk til personer med laktoseintoleranse. Tre moraler. Og ikke driv med lynsjehumor, hæ? Fire moraler. Og ikke bryt den fjerde veggen i en sketsj. Fem moraler. Og en moral til, kanskje ikke gjøre narr av folk i bandet. Hold kjeft, men jeg bare klapper igjen, ok? Håkon har like liten munn som han har pikk! Seks moraler. Is it awesome, God, he reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, he reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Men herregud, ta deg litt vann. Ja, ja, på saken. Der. Har du noen siste ord? Vel, jeg har noen ord. Mine siste velvalgte ord. Har tenkt lenge på hvilke ord jeg skulle velge å si. Hallo!
Det er andre folk i kø her. Ja, skynd deg. Vi har ikke hele dagen. Jeg har holdt mine ord etter mange dager med undring. De siste ordene i mitt liv før hodet kappes av. Hallo! Nå må dere bli ferdig. Jeg har et viktig møte med Sankt Peter i dag, og jeg tror ikke han er gira på å vente så alt for lenge. Ja, er det et curl-up-system, eller det går jo ikke fremover? Kan jeg være så snill å komme frem, for jeg holder på å piste på meg, på en måte. Dette er ikke do-køen. Ok, jeg går ikke på den. Jeg kommer inn her. Okay, nei, ja, cut through. Det siste ord, det siste jeg sier før jeg dør. Er dere klare nå? Nå kommer de, mine siste ord. Thank you.
Mr. Granhaug Vik, da du neste. Askeladden og de gode hjelperne. Av Asbjørnsen, det meg. Og Mo, det deg. Og Gausta. Og hvem da? Gausta, det meg. Gausta den nye praktikanten vår. Vel, Gausta, da må de bare huske på en ting, og det at du skal ikke skrive, men lære. Ok. Da starter vi. Det var en gang en konge som utlyste at den som bygde det beste skipet ville få prinsessa. Og halve kongeriket. Og halve kongeriket? For et skip? Ja. Og halve kongeriket. Greit. Per og Pål prøver å bygge dette skipet, men får det ikke helt til. Når Askeladden prøver seg, da får han det til. Askeladden skipet fler, Askeladden være oppe på skipet, altså fler. Altså, hva? Du skrev ikke det her ned nå, Mo? Jo, unnskyld, jeg var så veldig inne i det, og du snakket fort, og han snakket fort. Mo! Ja, vi får bare fortsette. Så flyr de da til kongeriket. Altså, møter en mann som skikkelig kjøttsulten, for han må spise grastein for å bli mett. Altså, hva fanden, Mo? Tar de med mannen, eller? Greit. Så setter de kurs for kongeriket. Og så møter en mann som skikkelig høy og tynn, for han veldig flink til å hoppe, så han må ha vekter og lenker på beina for ikke å hoppe helt bort. Jeg er vekk. Mo, kan jeg få et ord med deg? Mm. Altså, hva greia med Gausta? Hei. Du skal ikke være her, nå snakker vi. Vekk! Sluss! Der! Fort! Sluss! Altså, hva greia med han der Gausta? Jeg aner ikke. Altså, det her jo helt blåst. Men jeg synes ikke det så blåst. Jeg skrev en ting til. Ja, hva det da, Gausta? Jo, det at den siste mannen, han skikkelig sjekk, fordi han har stiv sammen av stiv vinteren inni magen sin. Sånn her. Litt sånn som deg, faktisk. Nei! Gausta! Fy, den gutt! Nå skriver vi ferdig her. Så møter han kongen og får prinsessa. Nei! For når han kommer til kongen, så må han løse tre leselige oppgaver, så må han bruke de tre personene han fant for å løse de tre leselige oppgavene med de tre personene med. Altså, hva slags oppgaver da, Gausta? Jo, den første som han henter vann fra andre siden av jordkloden, og da bruker han den hoppende mannen. Altså, hvordan vet de at det fra den andre siden av jorda, det helt tatt? Jo, det smaker litt annerledes. Og noen ganger litt ekkelt. Og hva med den kjøttsultne mannen? Jo, han må spise syv spiskamler med mat. Og da kan de bruke den tykke mannen til å, ja, for eksempel slåss mot en drage. Og dragen prinsessa! Nei! Det skikkelig useriøst, faktisk. Snipp, snapp, snute, så kan eventyret slute. Velkommen tilbake. Tusen takk. Glad mest til publikum, men hva synes du egentlig om revyen så langt, Sid? Jeg synes den kjempebra, ja. Men jeg skjønte ikke helt det med han som ikke greide å sette seg. Nei. Var det ikke du som spilte, eller? Samme det. Vi skal ta imot en ny gjest. Vår neste gjest kjenner dere kanskje igjen fra programbladet. Ta godt imot nåttende skuespilleren, Leo! Woo!
Nei, gure, er det mulig? Hei. Hei, og velkommen til deg, Leo. Jo, tusen takk. Vær så god. Nå er det jo sånn at vi nærmer oss slutten av første akt, og du har enda ikke fått noe scenetid. Har du noen kommentar på det? Det stemmer. Jeg sitter på en måte på innbyttebenken, egentlig. Ja, hva mener du med innbyttebenken? Jo, altså, jeg på en måte alltid klar på en måte til å steppe inn, på en måte. Ja. For skuespillerne, da, på en måte. Ja. Mm. Altså, det bra du klar, i hvert fall, da. Ja, altså, I was born ready. Men du, jeg tenker bare mellom deg og meg. Ingen andre skal få høre dette. Altså, jeg virkelig ikke en person som sånn... Jeg liker ikke å oute andre, ikke sant? Nei. Men du vet han Alvin. Ja. Ja, det to meter høye tårn av en gutt. Ja. Han glemte et par replikker bare, da, i første akt. Nemlig. Så jeg tenker bare sånn... Instructors, instructors, instruktores. Altså, jeg tenker bare sånn... This is my fucking way to Hollywood, tenker jeg. Så tenker jeg sånn, hvor dere? Ja, dere et eller annet sted inne der. Jeg tenker bare sånn, hire me, call my number. Altså, jeg har lært meg alt. Ja, du har lært deg absolutt alt av ja. Replikker og... Hallo! Ja. Hva med sanger, da? Altså... Det er jo veldig imponerende. Det quality, ja, ja, ja. Det quality, tenker jeg da. Men du kan jo mulig ha lært deg absolutt alt. Ja. Da går vi videre. Da går vi videre. Vi går videre. Ja. Who let the dogs out? Who? Lero, slutt! Oi, dere sier jo alt i kor. Ja, Altså, hva er det? Hva var det jeg sa egentlig? Jeg bare rewinder litt tilbake i tid. Hva var det jeg sa? Det her er pur talent. Ja. Tenker jeg da. Ja, men nå tenker jeg vi gir oss der, ikke sant? Og så går vi faktisk videre. Eller hva? Herregud, hva er det ja. Men vil du fortelle litt om forberedelsene til revyen, for eksempel? Ja, altså, det har vært knallhardt. Men jeg spiller også fløyte, på en måte. Ja, i bandet? Ja, eller jeg later egentlig bare sånn. Ja. Hva mener du med herregud, det, Leo? Herregud, Håkon. Hva mener du med det? Å, guri. Å, Håkon, du hørte vel ikke det? Jo. Du hørte det, ja. Altså, Håkon, da vil jeg bare si at det var helt tull. Det var tull, sier man da. Jeg tenker bare sånn, Håkon, altså, musikk er jo kjempekult. Jeg kan jo masse om det. Du har jo dur. Ja. Og så har du mål, da. Ja, men du har kanskje vært litt opptatt med å lære deg sketsjer. Ja, det har blitt litt mye sketsjøving, så det blir litt sånn vanskelig å øve på fløyta, egentlig. Ja. Mm. Ja, for du spiller jo fløyte. Ja. Men altså, det var egentlig greit vi kom inn på det, fordi jeg burde kanskje ta og komme opp i bandet. Det må jo kanskje være litt musikkrevyen også. Ja, ja, det er helt riktig. Leo, nå gir vi oss. Det var litt årsaken. Du synes det var årsaken? Ja, det var litt årsaken. Virkelig? Ja. Men du mener det? Ja, jeg mener det. Ja, ok, men vet du hva? Men da hører jeg på det. Ja, gjør det. Jeg tenker sånn, det var veldig koselig, så lenge det varte. Det var det. Mm-hmm. Men da tenker jeg at da bare turer jeg. Gjør det. Vær så snill. Opp i bandet, da. Vær så snill. Å, herregud. Ja. Oi. Hei, bandet. Hei, gode venner. Hei. Å, herregud. Det var en utrolig stor trompet. Å, fy så. Johanne, kan ikke du ta og vise ham trompeten din? Å, fette grisen. Ja. Herregud, har dere sett en så stor trompet? Herregud. Jeg må bare si det. Jeg tror kanskje denne revyen har kanskje byens beste trompetrekke. Jeg synes, altså, vi må gi en applaus. Johanne, Erik og Sofia, trompetrekka vår. Ja. Hva skulle vi vært uten? Og med det sagt, si velkommen til vår første artist. Av og til er du ikke der det skjer. Ingen planer, ingen mennesker. Mens alle andre har det lettest. Historier på Instagram og Snap sammenlignet er livet ditt litt crap. Mens alle andre har det jævlig lettest. Det deles så mye fett som skjer. Og alle har det kulere enn her. Heldigvis så har
jeg evig takknemlig for at jeg har en venn som deg. Så jeg sier takk for at du inkluderer meg. Takk for at du inkluderer meg. Takk for at jeg inkluderes i alt du gjør. Festen var nok en opplevelse når du valgte å dele det i stedet for å være der og gi fullstendig faen. Det viktigste å vite er at alle vet at du er på et sted som gjør deg jævlig fet. Så de som ser deg på de sosiale mediene blir lurt til å tro at du er spennende. Takk for at jeg inkluderes i alt du gjør. Det er jo interessant at man drar på en opplevelse og filmer alle greia over Snap og Instagram. Tenk at noen firer rundt 500 spenn på en eksklusiv opplevelse du ikke får igjen. Og de velger å snappe for å se reprise. At det finnes sånne mennesker er faktisk helt krise. Ingen tar deg med på en live opplevelse for at du skal kunne ha det på sosiale medier. Den som tok deg med syns nok at det er kjip at du er på noe live. Bryr deg ikke en drit. Så jævlig kjip. Takk for at jeg inkluderes i alt du gjør. Den kjempefine middagen som du hadde med kjæresten din, det så ut som et øyeblikk for falsket kjærlighet. For maten blir jo kald når det blir prioritert å ta piller av maten før den blir servert. For når minnene blir biller og ikke maten som er spist, syns jeg egentlig det er ganske ironisk. Takk for at jeg inkluderes i alt du gjør. Det finnes ingen grenser på hva det er du deler, så lenge alle fortsatt ser at du eksisterer. Det neste må vel bli at du filmer noe blir av eldre en bygning som brenner med hashtag whip til barna. Filmer at sønnen din tar sine første skritt når han trinner i trappa. Vel, det er litt trist. Det virker for meg som at alle folk er engstelige fordi de er så redde. Vi skal tro at de er enslige. Du blir ikke interessant av å dele alt du gjør. Tvert imot, du blir kjedeligere enn før. Tenk på at alt det du ser er bare falske opplevelser laget for å distrahere fra de ellers følge livene til alle de folka som har behov for å dele det. Det blir bare en stor oppmerksomhetsord som kler seg naken og spriker på bordet. Du deler med alle og tror alle vil bli med, og det tykker med selvtillit for hva person som ser det. Konsekvensene er at vi ikke er til stede på noen av de stedene som vi sitter og deler. Familiefester, bryllup og også konfirmasjoner. Babystasje, hovedturer og folkeauksjoner. Klimabrødkonserter og mormoner, musikaler. Uteksaminering eller folk som holder taler. Jeg mener ikke at du ikke får lov å dele. Mener ikke at du ikke kan dokumentere. Men det virker som alle tror det ikke eksisterer. Det ikke legges ut på sosiale medier når fakta bare er at du blir til en tante som har vært på en ferie og skal vise til alle. Du gjør deg interessant for å vise at du lever og utleverer alt av alle opplevelser. Skal du vise frem, vise tillit du er med til en gruppe mennesker på et faktisk sted. Så prøv å ta del i det stedet du er i stedet for å skinne med ditt fravær. For livet det er en vakker ting om du ikke gjør det til en livesending. Så ha det litt gøy og lev litt mer fremfor å ta bilder du aldri ser. Familie om det, eller profesjonelle, eller folk du deler ting med. Har du utømmelig oppmerksomhetsbehov eller andre problemer med for eksempel alkohol? Ikke del det med alle, for det er et problem, og overeksponering løser ingen av dem. Så hvis du skjerper deg, så kan du slutte å dele hele livet med alle. Og eller bytte øyeblikkene, for livet er aller best deg.
Wow! Tusen takk til vårt kjære husband for den nydelige overtyren, komponert av kapellmesterne Jørgen Kjempekuk og Håkon Mikropenis. Applaus for det! Woo! Wow! Jeg kunne hørt på dette i flere timer, men vi må videre i programmet, for vi er nemlig en ny gjest. Vår neste gjest er den vi alle kjenner veldig godt til, nemlig Knut Arild Hareide! At du ville komme. Jeg vet begge at jeg bare er for konkurrene. Jeg også. Ja. Men Knut, fortell meg, hva har du gjort siden du sluttet som politiker? Jeg har endret livsstil totalt. Ja. Ja, hvorfor det? Fordi at jeg egentlig er clean kokos. Ja, clean kokos, ja. På hvilken måte da? Jeg liker ikke å følge regler. Jeg liker å bryte deg. Ja. Og hakke deg i småbiter, og bare... Ja. Gangster. Ja, du har blitt gangster, sa du? Nei, bare fordi at jeg har begynt å rappe og gå i Lakers-ringlet. Har en bitteliten tatuering av et dødningshode på ankelen som nesten ikke kan se om jeg ikke har ankelsokker. Faktisk ikke da heller, for det er på en måte under sokkerkanten. Så er ikke jeg gangster. Nei, det har du jo, du har forstått rett i det, så... Bare fordi at jeg har begynt å dele hasj og snorte kokain og pimpe hore og sende brevbomber til Ropstad, så er ikke jeg gangster. Vel, det kan kanskje diskuteres. Bare fordi at jeg har chain og chili bands, så er ikke jeg gangster. Nei, chili bands er ikke akkurat så veldig hardcore. Ropstad lever! Ropstad lever? Ja. Ikke lenge. Nå skjønner jeg ikke helt her. Ropstad lever ikke lenge. Det er navnet på ny rapgruppa mi. Jaha, ja. Nettopp kom ut med nytt album. Ropstad drukner! Kult! Ja. Men Knut, vi har vel ikke mistet helt den ryddige Hareide vi kjenner fra politikken? Å nei da. Nei, ikke det? Jo. Lars! Lars, hvor er du? Lars! Lars! Har dere sett Lars? Lars? Ja, vi har lett til Lars i flere dager. I flere dager! Ja, hvorfor roper dere så utrolig høyt? Nei, sorry, det er bare det at vi har vært på Grønland sist, ikke sant? Og det blåser så jævlig! Det blåser så jævlig! Ja. Passer kanskje litt dårlig å rope akkurat nå, eller? Ja. Ja. Sorry. Ja. Men jeg tror ikke dere finner noen Lars her, altså. Nei, men vi har vært på isen, ikke sant? Ja. Vær snill. I over 80 dager. Aner du hvordan det kjennes som, eller? 80 dager! Ja, det er helt riktig. Det kjennes ut som 80 dager. Jeg har stått og staka i 80 dager! Jeg kommer faen ikke med sekken! Og vi har gått rundt og drasset på svære pulker! Svære pulker! Faen, Mark, jeg orker snart ikke mer. Nei. Isen har drevet oss lenger unna. Hvor er vi? Edderkoppen. Edderkoppen. Kom igjen, Mark. Umulig å se på dette iskartet. Alt er jo hvitt. Ja. Er vi langt unna Grønland? Nei, altså Grønland er faktisk bare 500 meter. Helvete! Helvete! Nei! Mike, vi startet på Grønland. Vi har gått i ring. Kom igjen, vi har ingen tid å miste. Ja. Jeg kan lære deg å skjøyte deg. Skrrt! Rattet! Rattet! Nettopp, ja. Sitt. Hva er det du skal nå? Jeg vil også være med på eventyr på Grønlandsis og sånt. Du så så spennende ut, jeg, det også. Nei, men du kan ikke gå nå. Vi er midt i forestillingen. Ja, men jeg får lov å leve livet litt, jeg også da. Vent på meg! Ja. Wow! Jeg får ikke med meg noen ting. Følger med på alt for mange greier. Fra alt det som skjer med meg. Livet mitt må jeg se reprise. Følge med på hvor alle er. Følge med på en annen sted her. Følge med, jeg er opptatt av valg. Trenger ikke han tenke på meg selv. Følge med for å henge med. Følge med fordi vi er alle folks og verter i våre egne liv. Vi ser på alt annet og står på stedet vi engasjerer oss i andre. Men ikke i oss selv. Våre egne liv er kjedelige å leve.
å leve. Jeg følger med på alt som skjer og konsumerer bare mer og mer og mer. Men hva er historier og tvil fra alle andres liv enn mitt? Skal jeg distraheres fra meg selv og våkne med meg underholdning? Så mitt det ruller og går, men så er jeg ferdig, så får jeg ikke tid til meg selv. Skal jeg distraheres, distraheres fra alt det som skjer, distraheres fra virkeligheten, distraheres fra mitt eget liv. Og summe på noe annet selv. Ja. Wow, så spennende. Men hvordan jobber du da? The Method. Hva er det for noe? Method acting. Jeg spiller rollen min konstant. Ah, men hvilken rolle er du spiller nå? Jeg spiller en thriller. Thriller? Jeg elsker thrillere med detektiver og folk som løser mysterier. Jeg spiller morder. Ja, morder, ja. Jeg er reiseoppfører. Og så i filmen, så dreper jeg de jeg på date med, og så spiser jeg de etterpå. Ja, og jeg driver bare med tall. 6, 9, 8 og 2. Vet du hvor mange tall det finnes i verden? Nei. Uendelig! Og det er veldig mange. Wow. Du så fascinert av tall og sånn. Du til å spise opp. Takk! Og når jeg ser på deg, så blir jeg ganske sulten. Ja, men det bra når jeg på restaurant, da. Jeg bare synes det så spennende at du, en så interessant skuespiller, på date med meg. En helt anonym regnskapsfører. Anonym? Helt anonym. Altså, hvor lenge varer en date, egentlig? Aldri vært på date før, men jeg har masser av tid her. Ingen som merker om jeg borte. En gang droppet jeg jobben et år, og sjefen merket ikke at jeg var borte en gang. Ikke det? Jeg fikk til og med lønnsforøyelse. Ja. Men mamma og pappa, de har stoppet meg. Hvis de hadde løv, selvfølgelig. For de er døde? De er døde, og jeg er ensom. Ingen igjen i min familie som hadde savnet meg. Så det er ingen som hadde savnet deg? Jo, vennen min på Snapchat hadde noen sann av meg. Vi snapper hele tiden. Team Snapchat for en fyr. Så det du sier til meg nå er at det er ingen som vet hvem du er? Nei, fant til og med ut at jeg ikke er folkeregistrert. Så man kan praktisk alt si at jeg ikke eksisterer. Og det er jo veldig ironisk, for jeg er jo her. Ja, det er veldig ironisk faktisk. Jeg ser du også like kniver. Ja, jeg så fan av Van Gordon Ramsay. Så jeg kjøpte så mange knivesett. Flere titalls tusen. Nå har jeg ikke styr på knivene lenger. De ligger overalt rundt i huset som ligger langt ut i skogen hvor ingen karer med skrike. Siden nærmeste nabo døde forrige uke. Han bodde flere mil under meg. Høres ut som en perfekt crime scene. Ja, så hvis jeg hadde vært en morder, hadde jeg lett stressen i mitt hus. Du hadde det, ja. Ja, jeg har til og med sånne likposter også, for jeg jakter jo på tynne bjørner cirka på menneskesørrelse. Eller litt mindre. Kanskje litt sånn som litt deg? Litt sånn som meg, faktisk. Ja, jeg hadde glidt rett inn i de posene der. Men av og til vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre med bjørnelikene. Men det er så fint at det er en støppelding i 3 meter unna huset mitt. Ingen som har vært her flere år. Du, hva sier du til å ta den samtalen med hjem til deg? Så kan vi spise den middag som laget av deg. Wow! Kinky! Thank you.
men man sier at jeg så utrolig glad i deg. Hei, jeg Rølpeonkel Hans. Jeg Rølpeonkel Geir. Det hyggelig. Ja. Tar du Rølpeonkel Hans, Rølpeonkel Geir til din ekte rølp? Ja. Og tar du Rølpeonkel Geir, Rølpeonkel Hans til din ekte rølp? Ja. Da erklærer jeg dere for ekte rølpefolk. Gratulerer, det ble en rølpegutt. Åh, det er så fin han er! Du kaller ham for Leeds United. Ja. Rølpepappa, rølpepappa. Hvordan sjekker jeg opp rølpegutter? Ah, rølpesønn. Du har så mye å lære. Så du den Leeds United-kampen, eller? Ja, bra greier. Jeg har fått med rølpeskjæreste. Åh, en rølpesvigersønn! Jeg må dessverre meddele at det virker som de har rølpet sin siste dag. Rølpesønn? Rølpepappa? Rølpepappa, jeg vil bare si at vi er så utrolig stolte av deg. Kondolerer. Jeg vil utbringe en siste skål til Rølpepappa og Rølpepappa. Måtte de rølpe videre i himmelen. Rølp in peace. Jeg føler meg ensom. Jeg føler meg ubrukelig. Altså, jeg sitter jo bare hjemme uten å gjøre noen ting. Altså, jeg har ikke hobby. Jeg har ikke noen jobb. Altså, jeg har ingenting å leve for. Nei, men nå kommer du jo hit og bare sitter til meg. Så jeg tenker sånn, har du ingen drømmer, kanskje? Vel, jeg har én. Ja. Jeg drømmer om et kjempeshow med så stor band og rock'n'roll og utgangssal som her for å stirre på meg. Jeg får på meg en t-skjorte og glitt i glam. Du hører med om noen dansere som har kostymen til seg. Fint og flott, de skal bakgrunnsdanse. Talentfulle for en eleganse. Det jo landets beste dansere. Bare se på det trikset der. Selvtilliten var på bånd, jeg smilte, men jeg var ensom. Men nå har jeg fått gnisten min tilbake. Her det ingen plass til sutring, hutring eller noen små futring. For her blir det så. Drømte siden jeg var en gutt. Lager show med masse krutt. Edderkoppen scene, dere klar? Jeg går ned fra scenen her og flørter med han mannen der. Ja, han synes jeg fin og flott, og han vil ha meg. Se der, se der, 2 meter med drag queen. Se her, se her, her han ikke dritfin. Vi har og gjort klart til direkte sending, for dette her jo tross alt live. Nå nærmer det seg rock'n'roll, vi mangler bare rock'n'roll. Showet en liten dragon løper for å drite, og her blir det så. Nå har vi fått på dansere, nå får vi bånebord. De kredrer dette showet med sine stemmer. De synger som noen engler. Let's see.
din vakre stemme. Har dette her blitt Broadway i bitte lille Norway? For å toppe dette må vi få på noe step inn. Nei, nei, det kanskje ikke mulig. Nei. Med mindre. På alle mann, går og danser og drag man. Og rock'n'roll, han fortsatt med. Bandet spiller Oslos beste skuespillerne. De neste koret synger som om hette danserne. Dere smelter, har vi flere, ja det har vi. Kom med kostyme og med rekvi instruktører. Redd i kjefe, brandvakter og gruppesjef. Lise, lise, lille, lille publikum. Showet finner, mangler bare fire flan. Men det ikke lov, dessverre, Oslo skatter hele tiden. Dette Munch-revyen. Og her blir det show! Halla! Har ikke sett deg før? Jævlig litt stemning, eller hva? Det vel vilt avtenning, liksom. Det ofte, eller? Jeg vet ikke, bare sånn hver helg eller noe, jeg vet ikke. Du kunne ikke tenkt deg å blitt med meg hjem og bare... Hæ? Har du lyst til å bli med hjem og... Du, bassen er så høy, du må nesten snakke høyere. Har du lyst til å bli med hjem og... Altså, jeg hører ikke hva du sier, men jeg kan godt bli med hjem eller noe, liksom. Konge! On my lips, ice on.
bandet ditt, hæ? Vi kutta den snutten I stad, så da bare ruller vi videre. Stoff. Eller... Ja, Chris, ja. Ja, ja, det meg. Ja. Men det går Sorry, fint. Jeg tar det neste år. Det. Nei, det kan du ikke gjøre. Ikke onkel Pedo. Hæ? Onkel Pedo? Ja, han heter Martin. Vi kaller han Pedo. Nå jeg her! Jeg også. Ja, jeg må nesten bedre Hei, du, mister skuespiller! Min familie åtte generasjoner med tannreguleringstilofonister! Og nå vi... Stoff, kom ned! Nei. Jo, kom igjen, hvis ikke det endte onkel Pedo på deg. Ok, da. Kom igjen! Gjør deg klar! Og nå vi stått I et helt år og stramma og pussa og bestemt. Og det ser kanskje ikke så fint ut. Nei. Jeg tar det tilbake. Det en fryd for øye. Og det høres fint ut da. Bare hør nå. Du tar bassstemmen, onkel Pedo. Ja. Jeg sa det var fint! Ja, det altså... Onkel Pedo! Ja, sorry, sorry. Her det den som vasker halsen sin, for å si det sånn. Her, altså, nå har dere bygd alt for lang tid. Håkon, vi bare kutter neste snutt også, ok? Hæ? Får vi ikke tid til testikker, maracastolen min? Ok, ta den da, hæ? Ting. Nei. Ok. Bare vent her. Jeg skal bare slip into something more. Comfortable. Ok, da bare sitter jeg her da. Rare. Hvor blir det av deg? Her jeg. Bare gi meg et lite forsprang. Jakt på meg. Ok, nå kommer jeg ta det liksom. Navnet Berg. Frode Berg. Her kommer Frode! En vanlig gutt! Bor på Kirkenes. Ikke en spion. Og boy og boy! For en vanlig dag! Halla snuppa! Håper ikke den kofferen der har fylt opp med penger!
Et helt vanlig SD-kort, takk. Uten noe spionting eller statshemmeligheter. Eller noe sånt. Tusen takk. Jeg tar deg med til Russland. Det er fett. Null stress. Kul! Tøff! Dum! Vent, hva? Vanlig! Ok. Namesburg, Frodeberg. Halla, snuppa! En pilsner! Shaken, not stirred! Derfor man ikke tar med seg 100 underlater på butikken. Ja. Dere har vært helt fantastiske, altså helt nydelig publikum. Jeg står hver tirsdag i vestibylen på Munch, hvis noen har lagt merke til det. Ja. Og så, ja, neste komiker ut en nykommer, så vi tar en applaus for det. Hei, jeg blogger. Men jeg har lenge gått med en drøm i veska om å bli stand-up-komiker. Fordi jeg veldig morsom. Det veldig mange som kommenterer på bloggen min sånn her. Og lol. Så siden jeg så humorfistisk, så tenkte jeg at jeg skulle dele denne gaven med hele verdenskloden. Ok, jeg kan begynne med å fortelle litt om meg selv. Jeg egentlig ikke så veldig glad i å bare ligge rundt om meg selv. Men ja, ja. Jeg heter Live Susanne Marie Katrine Charlotte Katrine Sushi Karamell. Dere skjønner kanskje at jeg har lagt et par navn selv. Da ble jeg født så at jeg bare Sushi Karamell. Ok, nå skal jeg si noe viktig og dagsaktualitet. Klima og miljø. Ok, hvorfor velger fiskene å spise plastikk når de kan velge å spise sjømat? Sjømat er jo mye bedre. Fiskene er så dumme. Selv spiser jeg faktisk bare kortvokst og økokjemisk. Man kunne ta ut den, ja. Åh, dumme meg. Men dere liker dere å se på filmer og serier og sånt. Gjør du? Ja. Fordi jeg er veldig glad i Farmen. Jeg synes det er så utrolig fascinerende at de har lagd en tidsmaskin som liksom har reist tilbake i tid og filmet folk som melket høner og bodde på bondegård for liksom 2000 år siden. Og de fanger løk og skyter poteter. Og så et annet program som jeg også synes er veldig underholdnings, det er det der med de tre tvillingene, de som driver og løper, de som har han kjempesynt og bestefaren som trener dem. Han har veldig morsomt navn. Fjert. Det er det samme som Promp. Og så er det dokumentarene som går om Stian Blipp hver fredag, hvor han forteller om seg selv til vennene sine i en sofa. Men dere, hva er egentlig greia med Botox? Neida. Jeg bare tuller, det vet jeg jo alt om. Ok. Jeg har det her, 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 her. Nei, akkurat det vil jeg faktisk ikke gå inn på, faktisk. Det er ganske privatist. Men dere, livet er ikke bare en humor og en dans på grønne skoger. Noen ganger så må vi faktisk tenke på triste ting også. Ok, bare se, nå tenker jeg.
tenke. Og det er så deilig å tenke litt. Da blir man så smart og får masse visdomstenner. Tusen takk for meg. Det var det jeg hadde. Mitt navn er Sushi Karamell. Følg meg på Instagram. Au. Helt jævlig. Og en eller annen idiot som spilte piano. Jeg tror han het Håkon. Typisk folk som heter Håkon. Altså. Ja, eller han sa han hadde et piano, men det står som en penis for lenger. Ja. Herregud. Ja, ja. Sånn går det. Hva er greia med det, liksom? Mamma og pappa? Ja, sønn? Ja. Kan jeg si dere noe? Ja, ja, Mats, gutten, du kan fortelle oss alt. Nei, vet du hva, det går bra. Nei, Mats, nå kommer du her og setter deg, og så forteller du oss hva som skjer, ikke sant? Ja, kom nå. Kom, da. Hæ? Hva er det, Mats-pusen? Nei, det er, altså... Kan jeg si dere alt? Ja. Uansett hva, så er vi jo så utrolig stolte av deg, Mats. Nei, altså, det er bare at... Jeg er homofil. Hæ? Homo? Du er ikke vår sønn! Vi må ringe homoterapeutene! Ja, jeg skal ringe homoterapeutene! Hallo, homoterapeutene! Dere må komme med en gang! Sønnen vår er syk, han er homo! Det går bra, det går bra. Hvor er homoen? Hvor er skinkerytteren? Slangetemmeren! Han er der! Vi har en tredjegrads homo her! Klassisk rompepirat! Du, det her ordner seg. Jeg må fort i været. Ja, ja, så, så. Gaybusters! If there's something gay in the neighborhood, who you gonna call? Gaybusters! If there's something gay and it don't look straight, who you gonna call? Gaybusters! Okay, Abelise! Ja, ja. Ja, ja. I don't say it's no facts! Hei, her er greia. Jeg er nødt til å redde denne guttungen fra det ondmomseriet. Jeg tar han bakfra, så suger du demonen ut forifra. Ok, boss. Greit. Slå deg ned, gutt. Syngre, så! Sitt! Fotball, fotball! Volvo, Volvo! En bra kanakel! Gutta! Ikke noe homo nå! Ah, ikke noe homo! Jeg tror jeg fikk malt boss. Jævlig bra jobba. Ok, kontrollspørsmål. Hva er det du liker best med pupper? Damepupper? Ja, vi er ikke homo heller. Nei, de er myke. Han er kurert. Godt jobbet. Tilbake. Vi skal ta imot enda en gjest. Vår neste gjest kjenner dere fra før. Det er nemlig den åttende skuespilleren, Leo! Å nei! Å gud! Hallo! Hallo! Hallo, skjer da! Hallo, skjer da! Leo. Nå er det dessverre sånn at vi nærmer oss slutten av andre akt også, og du har enda ikke vært på scenen. Hvordan føles dette? Nei, det ble ikke noe sjanse for meg i dag. Men det viktigste for meg er lagets prestasjon, og i dag er vi fornøyd med laginnsatsen. Ja. Men du har på en måte lært deg absolutt alt. Vær snill, ikke igjen. Ikke igjen.
Men er det ikke da litt kjipt å ikke bli brukt? Som sagt, jeg gjør bare det som best for laget. Og i akkurat dette tilfellet var det å være på benken og hjelpe gutta hvis det blir skader og sette plaster og eventuelt bytte av taktikk. Ja. Som innbytter må man være forberedt på alt. Ja. Så du er ikke bitter i det hele tatt? Overhovedet ikke. Det som vi sa i speideren, alltid beredt. Ja, så gøy, du med i speideren også? Nei, jeg måtte slutte for å være med i revy. Fraværsgrensen også ganske sprengt. Revy er så gøy, så da blir det litt sånn... Lens! Lens! Å, helvete, det er så slitsomt med svær punk! Ja, svær punk! Skulle ikke dere på eventyr? Jo, men det var en eller annen idiot som ikke kunne dra uten deg. Hvem da? Meg! Sid! Åh, programleder, jeg savner deg så mye! Og deg også, Håkon! Men hva gjør du her? Kom for å ta deg med, vel? Ut på eventyr! Jeg kan ikke være med på eventyr. Jeg kan jo ikke dra nå. Jeg er jo midt i showet. Du kan ikke styre så mye med det showet ditt hele tiden. Du må leve livet ditt også. Bli med oss ut på eventyr, og se hvor du tar deg! Hva mener du? Er det mulig? Skjønner du ikke det? Du en talkshow-host! Du bruker all din tid på dette showet. Snakker med andre mennesker om deres liv, men du glemmer helt å tenke på ditt eget. Altså, bare se på meg. Jeg slutta i speideren for å være med revy. Følte drømmen min. Ja. Altså, kanskje ikke konseptet live. Men live. Vi er alt for opptatt av å tenke på andre, og bruker timesvis av dagen på å se på meningsløs underholdning. Vi glemmer å leve. Altså, vi ser heller på en TV-serie enn å dra ut på en ekspedisjon. Ja, det skjønner jeg egentlig jævlig godt, faktisk. Jeg også! Ikke film han som danser rart på konsert. Vi skjønner det. Altså, ikke film han som... Leo! Det var egentlig min monolog, så... Hvem er du egentlig? Jeg er mor og fjerde! Du har moren til han som spiller tannreguleringstelefon i bandet også? Oh, ja. Nei, mamma, det går helt fint. Du mamma, jeg tar det neste år. Det går ikke bra, herro! Du har gått på videregående i 5 år, og dette din siste sjanse! Du ligner usedvanlig mye på onkel Pedo. Ja, dette går ikke. Er det bare fordi han har rødt hår? Nei! Da tar du det! Nei! Sett dere ned! Vi også? Nei, dere kan stå. Ok. Sett dere ned. Herregud. Kanskje konseptet ikke live, men live. Vi fokuserer alt for mye på andre mennesker og bruker timesvis av dagen vår på meningsløs underholdning. Vi glemmer å leve. Vi vil heller se på en TV-serie enn å dra ut på ekspedisjon. Ja. Ikke film han som danser rart på konsert. Dans med han. Det er live. Live live. Legg ut på en livslang reise. Vi er tross alt denne 20 år. Vi har skjønt at vi må leve av livet. Ikke i reprise, lev det nå. Hånd i hånd, i glad kristen stil, med flerstem sang og dans. Lev av livet. Det er ikke live, men det er liv. Lev av livet. Vi må begynne å leve av live. Det er livet som i live, men også livet som i liv. Lev av livet! For et budskap med et barn! Lev av livet! Altid mening i en sang! Det er ikke verre enn det! Livet er som backpacking, en syk opplevelse. Men for å få backpacken, må du backpacken. Venner. Reise til et sinnssykt sted. Crazy sted.
bowling. Ha en spør fet opplevelse. Escape room var jævlig fett. Nå vet folk, alle skal bli med. Vårt moral eventyr. Lev av livet. På nytt perspektiv. Lev av livet. Det stod ikke live, men det stod liv. Jeg ville bare stippe lim, så så jeg den der munter i byen. Nå stipper jeg. Lev av livet. Det ringer tid med family. Lev av livet. Det høres ut som poesi i en poesidebut. Vi pakker sekken for å dra ut i verden for å leve av livet. Vi bare noe spørfet ungdom med selvtillit og moral. Det den som spør. Og sekken vår slapp av. Av gode budskap. Gå lev, gå live. Vi bare lever live. Vi lever live og lever liv og live. Vi lever liv, vi lever live og liv og live. Og her jeg forvirra, hva skjer nå? Når vi sitter her i lag, hører på noe digg sang. For å gi meg hodet bry.